Hei, Kari. Takk for at du hjelper meg med kjøkkenhagen. Hei, Ole. Det er bare hyggelig. Har du planta før? Nei, dette er første gang. Jeg vet nesten ingenting. Ingen problem. Vi skal ta det steg for steg sammen. Hva skal jeg begynne med? Hvilke grønnsaker? Tomater og gulrøtter er lette og gode for nybegynnere. Så fint. Kan vi plante begge i dag? Ja, det kan vi. Vi må bare velge riktig plass i haven. Grønnsaker liker mye sol. Her ser det lyst ut. Hvor mange timer sol trenger de egentlig? Minst 6 timer. Sol gir energi til vekst. Aha, derfor trives grønnsaker ikke under trær. Riktig. Nå finner vi fram spaden og raken. Det er lurt å løsne jorda godt før planting. Er denne jorden bra nok, tror du? Ja, men litt kompost gjør den enda bedre. Jeg kan hente komposten fra boden. Skal jeg gjøre det nå? Ja, gjerne. Kompost gir jo mye næring til plantene. Sånn, nå er komposten her. Hvor mye bruker vi? Et tynt lag holder. Vi blander det bare i jorden. Ok, jeg blander nå. Skal vi så frøene etterpå? Ja, lag små rader til gulrøttene og hull til tomatene. Hvor dypt må jeg plante dem? Gulrotfrøet skal bare være litt under jorda. Tomater dypere. Så gulrotfrø grunt, tomatplanter mer dypt. Er det sånn? Ja, det stemmer. Nå vanner vi forsiktig. Hvor ofte bør jeg vanne grønnsakene mine? 1 gang om dagen, ved tørt vær. Ellers litt sjeldnere. Blir det feil med for mye vann? Ja, røttene kan råtne. Vann, men ikke gjør jorden sølete. Det er lurt å sjekke været. I Norge regner det ofte. Godt tips. Jeg må passe på. Tusen takk for hjelpen, Kari. Bare hyggelig, Ole. Nå blir det fine grønnsaker i sommer. Hei, Erik. Kan du hjelpe meg å velge en ny madrass? Selvfølgelig, Maria. Hva slags madrass ser du etter? Jeg er usikker. Kanskje en som ikke er for hard? Vil du ha en myk eller medium fast madrass? Kanskje medium fast? Jeg sover ofte på ryggen. Det er lurt. En medium fast passer for de fleste. Ja, og sengen min er 160 ganger 200 centimeter. Det må passe. Her er noen madrasser i den størrelsen. Kan vi prøve denne nærmest vinduet? Ja, legg deg ned og kjenn etter hvordan det føles. Den er behagelig. Hva synes du? Jeg synes også den virker god. Den støtter godt. Står det noe om garanti på denne madrassen? Ja, det står 5 års garanti her på etiketten.
5 år er fint. Bruker du en overmadrass hjemme? Ja, nordmenn bruker ofte overmatrass for komfort. Kanskje jeg bør kjøpe det også? Søvn er viktig. Søvn er veldig viktig for helsen, faktisk. Stemmer. Kanskje jeg prøver en litt mykere madrass? Her. Denne er mykere. Vil du teste den? Ja, vent litt. Nei, den var for myk for meg. Da er nok den første madrassen best. Ja, jeg likte den best. Er levering inkludert? Her står det at levering er gratis i Oslo-området. Perfekt! Jeg bor jo sentralt i Oslo. Når vil du ha madrassen levert, tror du? Kanskje neste uke? Jeg har fri på tirsdag. Da kan du sikkert avtale levering til tirsdag. Takk for hjelpen, Erik. Du er flink til å velge. Bare hyggelig. Vil du se på puter, altså? Kanskje, men først vil jeg kjøpe madrassen. Skal vi gå til kassen sammen? Ja, bli med meg bort. Jeg gleder meg til å sove godt. God morgen, Erik. Jeg må fortelle deg noe rart. Hei, Ingrid. Hva har skjedd? Du ser spent ut. Jeg drømte noe ekstremt merkelig i natt. Virkelig? Hva drømte du om? Du og jeg var i Oslo, men byen var laget av sjokolade. Alle husene og gatene var brune og luktet søtt. Og det høres ut som en deilig drøm. Plutselig begynte det å regne melk overalt. Melk? Var det ikke litt klissete? Jo, folk gikk rundt med store kopper for å fange melka. Så morsomt! Hva gjorde vi? Vi dansa midt i en fontene av sjokolade. En stor elg kom og spiste av et sjokoladetårn. Elg i Oslo? Det skjer jo bare i drømmer. Ja, men elgen hadde på seg hatt og briller. Det liker jeg. Norsk elg er visst veldig stilig. Vet du, elgen inviterte oss til å spise vafler i parken. Vafler? Åh, jeg elsker vafler med brunost. Visste du at vafler er veldig populære i Norge? Ja, vi spiser dem ofte på søndager. I drømmen flytta vi hjem på en gigantisk vaffel. Det må ha vært en myk og søt reise. Hva skjedde etterpå? Vi møtte trollet fra bymarken, som sang for oss. Trollet? Skremte han deg ikke? Nei, han var veldig vennlig i drømmen. Han fortalte oss at alle skulle feire bursdag. Hvem hadde bursdag? Sjokoladetårnet. Vi sang bursdagssang for det. Dette er det morsomste jeg har hørt. Jeg våknet og var både sulten og glad. Jeg forstår det. Nå fikk jeg lyst på vafler. Kanskje vi kan lage vafler sammen i kveld? Ja,
Det høres ut som en fin idé, Ingrid. Hei, Ola. Kan du hjelpe meg å velge en koffert? Selvfølgelig, Marte. Hvor skal du reise? Jeg skal til Italia i 2 uker. Så spennende. Hvor stor koffert trenger du, tror du? Jeg vet ikke helt. Kanskje medium? Ja, medium passer ofte for 2 uker. Har du sjekka hvor mye kofferten veier? Nei, det har jeg glemt. Denne veier bare 3 kilo. Det er bra. Ja, jeg vil ikke ha for tung koffert. Hva med hjulene? 2 eller 4? 4 hjul er lettere å trille på flyplassen. Enig. Det gjør reisen mye enklere. Er denne stor nok for klær og sko? Ja, det ser ut som det. Vil du åpne den? Ja, la oss åpne og sjekke plass inni. Her er det et stort rom og en liten lomme. Jeg liker at det er plass til toalettsaker også. Har kofferten lås? Det er viktig for sikkerhet. Ja, den har kodelås her øverst. Veldig bra. Det er trygt når du reiser alene. Kan jeg ta denne som håndbagasje? Nei, den er litt for stor for kabinen. Det gjør ikke noe, jeg skal sjekke inn bagasjen. Smart. Da kan du pakke litt ekstra suvenirer. Vet du at det ofte er vektgrense på 23 kilo? Ja, det er vanlig i Europa. Ikke pakk for tungt. Takk for chipset. Skal jeg velge en annen farge? Den blå er lett å kjenne igjen på bagasjebåndet. God idé. Alle har svarte kofferter. Vil du kjøpe kofferten nå? Ja, denne passer perfekt. Tusen takk for hjelpen. Bare hyggelig, Marte. God tur til Italia. God morgen, Erik. Er du klar for piknik i dag? Hei, Anna. Ja, jeg gleder meg. Hvordan er været? Det er sol og litt vind. Perfekt piknikvær. Så bra. Skal vi ta med teppet vårt? Ja, her er det rutete teppet. Jeg elsker dette teppet. Det er så koselig. Hva med maten? Har du laget smørbrød? Ja, jeg har laget ostesmørbrød og eggesmørbrød. Nam. Jeg har pakket jordbær og epler også. Flott. Har vi nok drikke? Jeg drikker gjerne saft. Jeg har med eplesaft og 2 flasker vann. Perfekt, takk. Skal vi ta med kaffe i termosen? God idé! Nordmenn elsker kaffe ute i naturen. Sant. Jeg finner termosen. Skal vi pakke litt snacks også? Ja, kanskje noen kjeks og nøtter. Her er noen pepperkaker fra butikken. Vil du ha chips også, Erik? Ja, litt chips er alltid godt på tur. Husker du bestikk og servietter? Ja, jeg legger det oppi nå. Hva med spill?
Skal vi ta med frisbeen? Ja, la oss ta med frisbeen og kortstokken. Jeg elsker å spille frisbee. Det blir gøy! Har du husket solkrem? Det blir fort sterk sol. Det har jeg. Solkrem er viktig på lyse sommerdager. Visste du at nordmenn elsker å være ute hele året? Ja, det kalles friluftsliv. Vi bør dra ut oftere. Enig. Naturen i Norge er fantastisk. Alt er pakka. Mangler vi noe? Nei, jeg tror vi har alt. Klarer du å bære kurven, eller skal jeg ta den? Kan du ta den? Den er litt tung. Selvfølgelig, Anne. Skal vi gå? Ja, la oss gå til parken. Dette blir hyggelig. Hei, Thomas. Skal vi planlegge en helgetur sammen? Ja, det hadde vært hyggelig, Ingrid. Hvor vil du dra? Kanskje Oslo? Det tar bare 2 timer med tog fra oss. God idé. Jeg liker Oslo. Men hvordan blir været der i helgen? Jeg sjekka nettopp. Det blir sol og litt varmt. Perfekt. Skal vi ta tog eller buss dit, tror du? Toget er litt dyrere, men mer komfortabelt. Og vi kan se på landskapet fra vinduet. Sant. Men la oss sjekke prisene først. Hva med hotellet? Skal vi bo på hotell eller i Airbnb? Airbnb kan være billigere, spesielt i sentrum. Ja. Og ofte får man kjøkken på Airbnb. Jeg liker å lage frokost selv om morgenen. Det sparer også penger. Oslo er jo litt dyrt. Hvilke aktiviteter vil du gjøre der? Vi kan gå på Vikingskipsmuseet. Visste du at vikingskipene er over 1000 år gamle? Ja, det har jeg hørt. Jeg vil også besøke Vigelandsparken. Der er det over 200 skulpturer laget av Gustav Vigeland. Det høres spennende ut. Kanskje vi tar en båttur også? Ja, en båttur på Oslofjorden. Det er populært der. Vi kan kjøpe mat i en lokal butikk og ha piknik. Hva tenker du om budsjettet vårt? Vi bør ikke bruke mer enn 3000 kroner til sammen. Da kan vi spise ute en gang, og ellers lage mat selv. Bra plan. Skal vi bestille billetter til toget nå? Ja, la oss gjøre det før prisene går opp. Skal jeg sjekke Airbnb samtidig? Gjerne. Jeg gleder meg til en hyggelig helg. Dette blir koselig, og vi får sett mye. Vi må ikke glemme å ta med kamera, Thomas. Selvfølgelig! Og gode sko til å gå rundt med. Nå begynner jeg virkelig å glede meg til helga. Hei, Erik. Takk for at du kom for å hjelpe meg i dag. Hei, Anna. Det er alltid hyggelig å hjelpe venner. Jeg er litt nervøs for å reise med baby for første gang. Det skjønner jeg godt. Hvor skal dere reise? Vi drar til Bergen for å besøke familien min. Så koselig.
Har du pakket ferdig alt for babyen? Jeg er litt usikker på hva jeg må ta med. La oss lage en liste. Først, har du med barnevogn? Ja, barnevognen er klar og ren. Veldig praktisk. Kjempebra. Hva med bilsete til babyen? Det står klart i gangen. Jeg har aldri brukt bilsete før. Jeg kan vise deg hvordan du fester det i bilen. Takk. Og mat, hvor mye mat bør jeg ta med? Hvor lenge varer reisen? Vi skal kjøre i 6 timer. Da er det lurt å ha mange små måltider ferdig pakka. Skal jeg ta med babymat i glass, eller lage mat selv? Begge deler kan være lurt. Noen ganger er glass enklest. God idé. Hvordan gjør jeg med søvn og soving? Det er fint å ta med teppe og favorittbamsen. Ja, hun sover alltid med den grå bamsen sin. Smart. Visste du at mange nordmenn bruker vogn til soving ute? Ja, jeg har sett det. Babyer sover ute også om vinteren. Bare husk varmt teppe hvis du skal sove ute. Takk, det skal jeg gjøre. Hva bør jeg ikke glemme i bagasjen? Bleier, våtservietter og ekstra klær til babyen. Og smokker. Hun mister alltid smokken. Ta gjerne med 2 ekstra smokker, bare for sikkerhet. Smart! Har du flere tips til reisen? Ta med noen leker, så blir ikke reisen så kjedelig. Jeg tar med en bok med små dyr. Hun liker den godt. Perfekt. Da tror jeg dere er klare for turen. Tusen takk, Erik. Nå føler jeg meg mye tryggere. Takk for at du kom, Erik. Jeg trenger å snakke litt. Selvfølgelig, Anne. Hva skjer? Du ser litt sliten ut. Det er pappa. Han har fått Alzheimer. Å nei, jeg er så lei meg for å høre det. Hvordan går det? Det er tungt. Han glemmer ofte hvor han er. Noen ganger kjenner han meg ikke igjen. Det må være veldig vanskelig for deg og familien. Ja, mamma er også veldig sliten. Det er mye å gjøre. Trenger dere hjelp hjemme? Noen ganger kommer hjemmesykepleien. Det er bra dere får litt støtte. I Norge er det vanlig med besøkshjelp ved Alzheimer. Ja, men det er fortsatt mye å huske på hver dag. Han må ta medisiner på faste tider. Blir han urolig noen ganger? Ja, spesielt om kvelden. Han lurer ofte på moren sin. Han tror ofte at hun venter på ham. Det er trist. Hva gjør dere da? Vi prøver å roe han. Vi snakker om gamle dager. Familiebilder hjelper jo litt, som det der. Bildene på veggen her er fine. Gir de trygghet? Ja, han smiler når han ser barnebarna. Barnebarna kan kanskje besøke han mer? Vi prøver det.
men det er jo vanskelig for dem også. Forstår de hva som skjer? Vi forklarte at bestefar er både syk og glemsk. Det er vanlig å føle seg hjelpeløs i slike situasjoner. Jeg vet. Noen dager er bedre enn andre. Hvis du trenger avlastning, si bare ifra. Takk, Erik. Det betyr mye å ha gode venner. Du er ikke alene. Mange familier i Norge sliter med dette. Det hjelper å snakke om det. Tusen takk for at du lytter. Hei, er du den som maler portretter her i dag? Hei. Ja, jeg er maleren. Vil du ha et portrett? Ja, jeg synes det er spennende. Kan jeg sitte her? Absolutt. Sett deg gjerne på stolen der. Hvor lenge har du vært gatekunstner i Oslo? Jeg har malt i Karl Johan i 5 år nå. Det er kult. Er det mange som vil ha portrett? Ja, spesielt når sola skinner som i dag. Hva slags maling bruker du? I dag bruker jeg blyant og litt akvarell. Åh, akvarell er vakkert. Liker du å jobbe ute? Ja, jeg elsker livet og lydene i byen. Det er hyggelig med folk som stopper og prater. Hvor har du lært å male? Jeg gikk på Kunsthøgskolen i Bergen. Imponerende. Har du alltid elsket kunst? Ja, siden jeg var liten gutt og tegnet hjemme. Jeg har aldri sittet modell før. Er det vanskelig? Nei, bare sitt rolig og slapp av. Du gjør det bra. Hvor lang tid tar det å lage portrettet? Bare omtrent 20 minutter. Jeg jobber ganske raskt. Får jeg med meg tegninga etterpå? Ja, selvfølgelig. Du får den med deg hjem. Bruker du ofte samme utstyr? Nei, jeg varierer mellom kull, blyant og pensel. Noen ganger prøver jeg nye teknikker også. Hva inspirerer deg mest når du maler folk? Jeg liker å fange smil og øyne. Det viser personlighet. Har du noen gang malt noen kjente? Jeg malte faktisk en gang Christian Ringnes. Oi, det må ha vært spesielt. Det var veldig moro. Han likte portrettet. Kan jeg smile litt, eller må jeg være helt rolig? Hvis du smiler litt, blir bildet mer livlig. Takk, dette er en fin opplevelse. Jeg gleder meg. Bare hyggelig. Portrettet er snart ferdig. Bare vent. Endelig pause. Jeg trenger virkelig litt frisk luft. Ja, det er godt å komme seg ut litt. Jeg heter Lars, forresten. Hei, Lars. Jeg heter Ingrid. Jobber du ofte kveldsvakt? Ja, nesten hver uke. Det er roligere, da. Hva med deg? Jeg pleier å jobbe dagvakt, men bytter av og til. Syns du det er stressende å jobbe i kassen? Noen ganger. Spesielt når det er lang kø. Ja,
Kundene kan være utålmodige, men de fleste er hyggelige. Jeg liker å snakke med faste kunder. Mange er så pratsomme. Det er sant. En eldre dame forteller meg alltid om barnebarna. Så koselig. Har du familie her i byen? Ja, kona mi og 2 barn. Vi bor på Stovner. Jeg bor alene, men familien min bor i Drammen. Har du søsken? Ja, jeg har en eldre bror. Han studerer i Bergen. Kult. Hva liker du å gjøre når du ikke jobber? Jeg liker å gå tur i marka og lese bøker. Du da? Jeg spiller fotball med venner hver torsdag. Fotball er populært i Norge. Hvilket lag heier du på? Jeg heier på Vålerenga. Hva slags bøker leser du? Mest krim. Norsk krim er veldig spennende. Har du en favorittforfatter? Jeg liker Jo Nesbø best. Har du lest noe av ham? Ja, jeg har lest Snømann. Veldig bra bok. Ja, jeg så filmen også, men boka var bedre. Helt enig. Hva gjør du i helgene? Ofte besøker jeg foreldrene mine. Eller slapper av hjemme. Vi drar ofte på hytta. Det er typisk norsk å ha hytte. Ja, nesten alle jeg kjenner har det. Hvor er hytta deres? Den ligger ved Lillehammer. Fint med ski om vinteren. Jeg elsker å stå på ski. Vi lærer det tidlig i Norge. Ja, barna mine hadde ski på beina da de var 3. Pausa er snart over. Det gikk fort. Ja, men hyggelig å skravle litt. Vi ses inne.